Så jeg gir bare ordet til deg, Håvard. Jeg jobber altså på Blindern, kollega Ella og Klaus og ja, Trond og flere andre som har vært innom her. Og jeg skal snakke om et prosjekt vi har hatt gående de siste årene på Blindern, hvor det først og fremst Eva-Lena Estensmo som har jobbet som stipendiat på dette prosjektet, og en som heter Pedro Martin Sanchez. Han har jobbet som postdoc på dette prosjektet, så det de som har gjort alt grovarbeidet her og lagd alle resultatene som jeg skal snakke om i dag. Og så vi en gjeng fra Blindern som har vært involvert. Dette også et samarbeidsprosjekt med Myko-team. Og så har vi fått penger fra to ulike kilder til å gjennomføre dette prosjektet. De aller fleste av dere jo kanskje mest fokusert på sopp som vokser ute i skogen. Men i denne presentasjonen så skal jeg altså fokusere på sopp i hus. Det jo mange av dere som kjenner til noen av de kjente og kjære soppene i hus, eller ikke så kjære, men i hvert fall de kjente. For eksempel muggsopper, veldig mange muggsopper som vokser i hus. Ulike steder hvor det fukttilgang, kombinasjon av fukttilgang og organisk materiale, så begynner soppene å vokse også inne i hus. Denne en velkjent gjest for de mange, ekte hussopp. Men i tillegg til muggsopp og disse kjente vednebrytersoppene i hus, så det veldig mange andre sopp som forekommer i hus. Mange av dem har vi egentlig ikke full oversikt over. Og det mange kilder til sopp i hus. Mange soppsporer sprer seg selvfølgelig fra omgivelsene utendørs, gjennom ventilasjon og vinduer og inne i hus. Men vi har også kilder inne i hus, sånn som mat, planter og beboerne selvfølgelig. Vi har alle masse sopp på oss, på huden vår, i munnen, i tarmen, som også en kilde til innendørs sopp. Tradisjonelle metoder for å avdekke og kartlegge innendørs sopp, det for det første mikroskopianalyser, hvor man tar luftprøver eller støvprøver og legger under mikroskopet. På den måten prøver å finne ut hvilke sopp som til stede. En annen innfallsvinkel det å ta prøver og dyrke opp soppene fra prøvene. Men disse metodene krever at man har en veldig god taksonomisk kompetanse, i stand til å bestemme sopp utifra sporer. Og ved hjelp av disse metodene så fanger man gjerne inn en veldig liten andel av diversiteten. Så i dette prosjektet så har vi undersøkt muligheten for å bruke moderne DNA-sekvenseringsmetoder, såkalt high throughput DNA sequencing, til å undersøke soppdiversiteten i hus. Og ved hjelp av disse metodene så kan man altså generere millioner, mange millioner DNA-sekvenser fra noen få prøver, enten det en støvprøve eller andre typer prøver, og på den måten kartlegge hvilke sopp som til stede. Og dette foregår, skal jeg prøve å få denne pekeren opp og gå. Dette foregår gjerne ved at man altså ekstraherer DNA fra prøven, enten det en jordprøve eller en støvprøve eller hva som helst. Fra dette DNA-et så kjører man såkalte PCR-reaksjonen, som mange av dere sikkert har hørt om nå i forbindelse med covid. Og ved hjelp av denne reaksjonen så kopierer vi opp et lite segment av alle soppenes DNA som forekommer i prøven, den såkalte ITS-regionen. Og ved hjelp av dette sekvenseringsinstrumentene, så sekvenserer vi alle disse små DNA-fragmentene som vi har kopiert opp, sammenligner de med referansesekvenser av allerede kjente sopper, og så får vi ut en oversikt over hvilke sopp som til stede i den opprinnelige prøven. Og ved hjelp av denne metodikken, teknologien, så stilte vi en rekke spørsmål.
veldig basalt hvilke sopp forekommer i norske hus. Vi fokuserte på barnehager og privathus fra hele landet. Hvor stor forskjell er det på soppene inne og ute, soppsamfunnene inne og ute? Og hvilke faktorer er korrelert med og eventuelt styre hvilke sopp som til stede inndørs? Er det utendørs forhold, klima og ja, regional variasjon i ulike forhold utendørs? Eller er det hustype, hvilken type ventilasjon, alder på huset og så videre? Eller er det beboerne? Hvor mange som bor der, hvilken alder de har, hvilket kjønn de har og så videre. Og så var vi også interessert i å se på forskjeller mellom privathusene og barnehagene, om det systematiske forskjeller. Og for å undersøke dette her, så fikk vi inn prøver fra nesten 300 privathus over hele Norge, og nesten 130 barnehager fra hele landet. Og på disse, hvert sted så ble det tatt tre prøvetyper. Det ble tatt en utendørsprøve, og så innendørsprøver på henholdsvis baderom, stue eller oppholdsrom i hovedoppholdsrom i barnehagene. Så de fleste prøvene i dette prosjektet ble samlet inn i april-mai, og det et viktig poeng fordi utendørs sporediversiteten og sporesamfunnet varierer selvfølgelig mye gjennom året, så det litt viktig når dette innsamlet. Og prøvetakingen ble gjennomført ved at vi sendte ut et sånt prøvetakingskit til folk som meldte seg frivillig. Kanskje noen av tilhørerne var med på dette her, i så fall takk for det. Og så var det en del barnehager også vi kontakta, som fikk også tilsendt et sånt prøvetakingskit. Og de samlet da støvprøver på dørkarmer de nevnte stedene, altså på baderommet, stue, hovedoppholdsrom og på dørkarmen utenfor hovedinngangsdøra. Og i tillegg så fikk vi inn mye annen informasjon om de ulike husstandene. Og også om de var plaga med vannskader, muggproblemer, luktproblemer og så videre. Så hvilke sopp den aller vanligste i private hus i Norge? Det noen som har noen forslag til det, basert på disse analysene? Skal vi se om det kommer inn noe i chatten her. Det noen som har noen forslag? Nå kan ikke jeg se noe chat her, Ella, men det skyldes kanskje... Da det kommet opp noen forslag. Det penicillium, for eksempel, eller cladosporium, aspergillus og muggsopp har kommet inn som forslag. Veldig gode forslag, alle sammen. Den som kom ut som aller vanligst, det blant de nevnte, cladosporium. Den vi fikk best treff på i referansesekvensdatabasen denne her cladosporioides, men man skal alltid ta artsepitetet med en liten klype salt, så det må man sjekke opp litt grundigere. Men i hvert fall en cladosporium, som en type kondensmugg, som jeg tror det kalles på norsk. Og denne arten ble faktisk påvist i alle prøvene. Det skyldes nok at denne arten kan vokse både innendørs, men den vokser også utendørs, så den kommer kanskje også inn i alle husene fra også utendørs luft. Videre på lista så det mange av de som ble foreslått og nevnt. Aspergillus, altså ikke penselmugg, men strålemugg. Også flere arter av penselmugg, penicillium. Blant de aller vanligste. Så ser dere også, altså i grønt her har jeg farget muggsoppene, så ser dere også i blått, det type gjærsopper, som også blant de aller vanligste. Forekommer, alle disse forekommer i over
nesten 95% av alle husene. Så for de av dere som holder på med surdeig og slikt, så det er ikke vanskelig å starte opp surdeigkulturer, nettopp fordi det er gjærsopper overalt, også inndørs. Her en oversikt over ulike grupper, altså slekter og større grupper, så det først og fremst askomyseter vi finner, dobbelt så mange i sekvensantall askomyseter som basidiomyseter, eller stilksporesopp da, sekksporesopp og stilksporesopp. De vanligste slektene, det altså Cladosporium, Penicillium, Aspergillus, og så kommer det også noen plantepatogene sopper, rustsopper for eksempel, som vanlige på denne tiden av året, som antageligvis kommer utenifra og inn. De som på en måte, hvis dere ser på disse grafene her, det litt vanskelig for dere antageligvis å gå inn i dette her og se, men det grå her, det utendørsprøvene, mens det blå og gule prøvene fra henholdsvis stue og baderom. Så dere kan se at penicillium, spesielt penicillium, penselmugg, aspergillus, strålemugg, gjærsopper, altså ekte gjærsopper, Saccharomyces og Malassezia, som en gjærsopp som vokser på oss alle, som forårsaker blant annet flass og atopisk eksem, de spesielt vanlige innendørs, ser dere. Det kommer noen grafer her, men denne grafen her, som en såkalt ordinasjonsplott, den viser en type statistisk analyse av hele soppsamfunnet i alle støvprøvene. Så hver prikk her sånn representerer en støvprøve. Og hvis de ligger veldig nærme hverandre, så sier det at de ganske like. Hvis de hadde ligget helt oppe over hverandre, så hadde de hatt akkurat de samme soppene. Mens hvis de ligger veldig langt fra hverandre, så har de helt forskjellige sopper. Det dere kan se, det at inndørsprøvene grupperer seg sammen, kanskje ikke uventet, mens utendørsprøvene har vi på denne siden. Så det en klar forskjell i støvprøvene, inndørs og utendørs. Hvis man ser på rikheten, så viser dette såkalte boksplottet, variasjon i rikhet eller artsantallet i de ulike prøvene. Så utendørs så kan dere se at det cirka 120 arter i hver eneste prøve. Hver eneste lille støvprøve inneholder cirka 120 sopparter. Mens inndørs det faktisk en litt høyere diversitet, cirka 150 arter. Og det tror vi skyldes at inndørsprøvene i tillegg til å inneholde alle soppene som har blåst inn utenifra, så inneholder det i tillegg mange sopp som vokser, som spesialisert med på inndørs forhold. Så det en enorm diversitet av sopp i hver av disse små støvprøvene. Et enda mer komplisert diagram, det viser hvilke faktorer som med og styrer hvilke sopper som forekommer hvor. Jeg skal ikke gå veldig i detalj på dette, men dere så allerede at utendørs, inndørs det viktigste som på en måte struktureres soppsamfunnene. Men videre, det som nest viktigst, det en slags kontinentalitetsgradient fra oceaniske forhold mot kontinentale forhold. Så alle disse faktorene her som vi har hatt med analysen, de korrelerer mye med en sånn kontinentalitetsgradient. Men ganske interessant, vi får også korrelasjon, sammenheng mellom antall beboere i hus, antall barn i hus og hvilke sopper som forekommer i husene. Og dere kan se at disse pilene her, de peker mot utendørs soppsamfunnene, så det forteller at jo flere folk det bor i et hus og jo flere barn, jo nærmere blir soppsamfunnet det som finnes utendørs. Det jo ganske logisk at jo flere folk som bor der, jo flere barn, jo mer drar man kanskje med fra utendørs og inn i huset. Det dette forteller egentlig bare at det veldig
mange faktorer. Det en litt uforståelig figur kanskje, men det denne forteller at det veldig mange faktorer som kan bidra til å forklare soppsamfunnene. Men hver av dem forklarer kun en liten andel av variasjonen i soppsamfunn. Altså det som var viktigst var, som sagt, om det var samlet inndørs eller utendørs. Klima spiller også inn, men bygningstype og innbyggere, altså hvem som bor der, det spiller også inn. Alle disse faktorene bidrar kun med en liten forklaringsevne. Da. Fra disse prøvene så genererte vi som sagt mange, mange millioner sekvenser, og vi får faktisk også en del plantesekvenser. 11% av alle sekvensene kommer fra planter. Og det gjør også at vi kan si litt om hvilke planter, kanskje først og fremst representert som pollen, men også en del kanskje andre strukturer i husstøvet. Så ikke uventet på denne tiden av året så det bjørk som dominerer, dobbelt så vanlig som neste på lista. Antageligvis det pollen fra bjørk det snakker om. Men vi finner også allium, løk, ja, ulike kålgrønnsaker, brokkoli, blomkål og så videre her på lista. Gulrot den sjette vanligste. Hvitløk, hvete, snøklokke jo vanlig på denne tiden av året og dukker opp på lista. Og vi har en lang, lang, lang liste av andre planter som vi finner i prøvene, blant annet denne quinoa som har blitt populær de siste årene. Så det var litt om hvilke sopp som vanlige i privathus. Og så har vi foretatt en sammenligning også av privathusene med barnehagene. Hvilke sopp, og der kan vi også ha en liten gjettelek kanskje, hvilke sopp tror dere vanligst i barnehager i Norge? Kommer det noen forslag, Ella? Det har ikke kommet noen ennå. Her kommer det et forslag med smilefjes, spesifikt slørsopp. Og penicillium og muggsoppene kommer som forslag her da. Ganske overraskende så er det ikke den samme. Den aller vanligste soppen inndørs i barnehager, det en gjærsopp, Saccharomyces paradoxus. Altså, vi ikke 100% sikre ennå om det paradoxus eller om det vanlig brødgjær. Vi tror det paradoxus, som altså den nærmeste slektningen til vanlig ølgjær, og som vokser ut i naturen i Europa. Og denne soppen altså 4 ganger så vanlig som den neste på lista i de inndørs prøvene. Paradoxus noe mer kuldetolerant enn cerevisia, og derfor den mer vanlig utendørs her i Skandinavia. Ganske overraskende. Jeg hadde på forhånd trodd at soppsamfunnet skulle være ganske like i privathus og barnehager. Her en sammenligning kun av de innendørs soppsamfunnene. Da kan dere se at barnehagene og husene separerer seg ganske klart, eller veldig klart, overraskende klart. Igjen det flere klimafaktorer som med og styrer, men også antall beboere eller antall barn i barnehagen da, med og bidrar til denne forskjellen. Og selvfølgelig det flere beboere i gåsøgne i barnehager enn i privathus, og det bidrar til å skape denne forskjellen. Og det som den store og påfallende forskjellen i soppsamfunn i privathus og barnehager, det først og fremst den voldsomme forekomsten av ulike typer gjærsopp i barnehager. Saccharomyces thales i lyst oransje for eksempel, kan dere se veldig mye vanligere i barnehager enn i privathus. Filobasidiales er en stilksporesopp gjærorden. Tremulales representerer også stort sett gjærsopper i denne analysen. Selv om det også inkluderer gelésopper, så det først og fremst stilksporesopp gjærsopp her. Og så har vi også mucorales kulemuggsopper, som mer vanlige i barnehagene. Mens i privathus
så det mer av disse tre ordnene som inkluderer veldig mange av myggsoppene, Cladosporium, Penicillium og Aspergillus. Dette diagrammet forteller litt av det samme. Her i lysgrønt så det gjærsoppene, som dere kan se veldig mye mer vanlig i barnehager enn i privathusene. Mens filamentøse sopp, altså som vokser som hyfer, vanligere i privathus enn i barnehagene. Gult her de såkalte dimorfe soppene, som både kan vokse som både kan ha et gjærsoppstadie og et hyfestadie. Også de litt vanligere i barnehagene. Her kan dere se såkalte boksplott, som forteller noe om de vanligste slektene, og hvor vanlige de i henholdsvis privathus i blått, barnehager i gult eller grønt her. Og igjen, de typiske myggsoppene, Cladosporium, Penicillium, Aspergillus og så videre, de alle, kan dere se, langt mer vanlige i privathus enn i barnehager. Ja, her har jeg noen bilder av de ulike. For eksempel kondensmugg her, Cladosporium, penselmugg, Penicillium og Aspergillus, strålemugg. Mens mange ulike gjærsoppslekter, med vanskelige navn som ikke har noe norsk navn, de mye vanligere, kan dere se, i barnehagene enn i privathusene. Kan se på alle disse plottene, så går tendensen denne veien. Saccharomyces jo den vanligste gjærsoppslekta, ekte gjærsopp. Malassezia var denne slekta med Basidium stilksporesoppgjærsopp som vokser på huden vår. Candida, trøske, også mer vanlig i barnehager. Og så kommer det flere slekter her, veldig vanlige, men som ikke har noe norsk navn. Så var det to myggsoppslekter som var også vanligere i barnehager enn i privathus. Blant annet denne Valemia, som en sær gruppe stilksporesopper, som veldig tolerante for ekstreme miljøer. Og så har vi mukor, kulemyggsopper, som også var vanligere i barnehager. Så en generell trend at det mer myggsopp i privathus og langt mer gjærsopp i barnehager. Så kan man spørre seg, hva det med barn, barnehager og gjærsopp? Dette ganske ferske resultater, og vi lurer litt på hva årsaken bak dette her, så hvis det noen som har noe innspill på det, så det velkomment, men alle vi som har hatt småbarn, vi vet jo at barn kan være et type fuktig substrat, hvor kanskje gjærsoppene vokser og trives mye bedre. Så og gått videre der og gjort undersøkelser av hvilke sopper som vokser på mennesker i ulike aldre, det kunne vært veldig spennende. En liten oppsummering her. En stor andel av soppsporene i innendørs støv, det opphav utendørs. Vi fant veldig mange utendørs sopper, men like fullt, det en stor forskjell i soppsamfunn innendørs og utendørs. Vi så også at veldig mange ulike faktorer med å forklare hvilke sopper som forekommer hvor. Både utendørs klima og miljø spiller inn, bygningen, dets alder, også ventilasjonssystem, og også beboerne, da først og fremst antall beboere spilte inn. Det ikke uventet en dominans av askomseter, seksporesopp innendørs. Det ganske forventet. Og som sagt, det en dominans av myggsopp i privatboliger, mens gjærsopp i barnehager. Dette prosjektet en ganske basal kartlegging, første analyse av på en måte det totale soppsamfunn i hus, så det genererer jo veldig mange spørsmål som man kunne gått videre med. Men vi tror dette kan være en fin metode i fremtiden på å kartlegge totalsamfunn av sopp, men
Det samme DNA kan også brukes til å analysere hvilke bakterier som forekommer, eventuelt hvilke invertebrater, insekter, skadedyr som forekommer i hus. En annen tilnærming kunne eller kan være i fremtiden å koble hvilke sopp som forekommer med direkte mot helse, altså gå nærmere inn på om folk har ulike plager og korrelere det til hvilke sopp som forekommer. Det ikke noe vi har prøvd å gjøre i stor grad her. Så har jeg blitt veldig fascinert av den enorme diversiteten av gjærsopp. Det ikke bare de slektene jeg har vist, men det nærmest hundretals av merkelige gjærsoppslekter som vi finner i prøvene våre. Hvor kommer de fra? Hvordan lever de? Der innbiller jeg meg at det vil være veldig spennende å forske videre. Noe som også er litt relevant i denne sammenheng, det at man nå opplever at det en del antibiotikaresistente sopper som blir mer og mer vanlige. Det jo en del sopper som angriper. Altså, sopp i utgangspunktet veldig lite skadelig for mennesket. Mennesker med friske immunsystem kan i veldig liten grad frykte soppinfeksjoner. Men har du et dårlig immunforsvar, så det ulike sopp som kan angripe deg. Og nå det, og tradisjonelt, så det et stoff som heter azol, som har blitt brukt til å behandle soppinfeksjoner. Men nå de ferdig med å dukke opp en del resistente, azolresistente sopper. For eksempel disse to artene her, Candida auris og Aspergillus fumigatus. Kulturer eller individer, populasjoner som resistente mot azol, i ferd med å bli veldig vanlig og bre seg ut i verden. Og denne metoden kan kanskje også brukes til å kartlegge og overvåke disse soppene. For eksempel i sykehusmiljøer hvor det allerede et stort problem, og hvor disse soppene har blitt registrert i Norge flere ganger. Og det også en stor teknologisk utvikling som skjer hele tiden i disse sekvenseringsteknologiene, som også gir hele tiden nye muligheter. Ja, det var egentlig det jeg hadde, Ella. Jeg ser jo at dette har gått veldig mye fortere enn planlagt. Men det går bra, Håvard. Det har kommet inn masse spørsmål her også som vi kan ta. Så sånn. Da kan jeg sikkert få hjelp av noen andre til å svare på noen av dem også. Det jo mange andre her som vet, eller noen andre her som vet mer om innendørs sopp enn meg. For eksempel Kolbjørn kanskje fortsatt med oss. Eddie foreslår at barn kanskje trenger gjær for å heve, for å bli store nok. Så det jo en mulighet. Det en morsom spøk, men det faktisk kanskje ikke en spøk. Kanskje det reelt. Det var en studie som ble publisert i år eller i fjor, hvor det var noen forskere fra Trondheim sykehus der, som så på soppsamfunnene i tarmen til barn, og de fant en klar sammenheng mellom småbarn som hadde masse gjæresopp i tarmen, de ble høyere og større enn barn som ikke hadde mye gjæresopp. Så det på en måte et litt sånn første preliminært resultat. Det trengs veldig mange flere studier for å konfirmere den sammenhengen, men det kanskje ikke helt usannsynlig, for i veldig mange dyr så vet vi jo at det soppene som har en kjempeviktig rolle for å bryte ned komplekst plantemateriale som tarmen selv ikke greier å bryte ned. Vomsoppene for eksempel, som en helt egen gruppesopp, det jo mange dyr som helt avhengige for å leve. Så jeg vet ikke om det var ment som en spøk, Edvin. Ja, det var jo ment som en spøk, men jeg hadde jo de tankene du nevnte nå i bakhodet, selvfølgelig. At det er nok en naturlig grunn til at det har blitt sånn. Når det gjelder Candida og sånn, så ser vi også etter en antibiotikakur, så kan jo Candida albicans gå helt amok og bli systemisk. Så det også den gjærsoppbalansen i tarmen er også veldig viktig. Kjempespennende. Så det også et spørsmål her som for så vidt også kanskje kunne vært interessant å undersøke. Hva vet vi om sopp på steder hvor voksne møtes, altså arbeidsplasser? Barnehagen blir jo på en måte arbeidsplassen til barna, kan du si, hvor de drar hver dag. Men vet vi noe om hvordan det på arbeidsplasser?
Ja, altså STAMI har en del undersøkelser gående, og jeg har vært så vidt involvert I et par av dem, hvor de har blant annet sett på sagbruk, hvor man vet dette et stort problem. Muggsopp og andre sopp kan, også sopp som vokser I trevirke og som spres når man sager opp og behandler treet, kan være et stort problem og forårsake allergiske reaksjoner. Så der har STAMI gjort en undersøkelse. De har også studier på avfallshåndteringsplasser, hvor de ser på hvilke soppsamfunn som forekommer. Så STAMI ganske opptatt av den problematikken, og sikkert også mykotim, Kolbjørn. Så. Ja, jeg tenkte på en morsom utvidelse kunne jo være å se på skoler, for eksempel sammenlignet klasserom og gymsaler. Der ville jeg vel antagelig tro at det stor forskjell, men jeg vet ikke hva som ville spille rolle I forskjellen. Ja, helt klart. Bare gi oss penger, så kan vi gå videre. Ja, da kan jeg starte med en krone, da. Vi har jo sett på en del av disse tingene hos Mykoteam, både med DNA-teknikker og mer tradisjonelle teknikker. Men vi kan jo spore om du har hund eller ikke, da, på noen actinobakterier som mer representert veldig ofte når du har hund. Og hvis de som har gnagere, altså kanin I bur inne, det finner du I hvert fall I disse prøvene. Så det ganske mye spennende. Ja, det heter jo hybelkaniner, så. Ja, ikke hybelkaninene, det de med ordentlige bein. Ja, du har rett I det, Kolbjørn, at bakteriesamfunnene, det gjort noen studier på det, og de virker som de I enda større grad fanger opp for eksempel hvilke type beboere, da, og om det kjæledyr. Der det en klar signatur av om du har hund, men også kjønn kommer fram godt når man ser på bakteriesamfunn, for eksempel laktobakterier og sånt, noe, kommer fram da, og kan fortelle om det fordelingen av hundkjønn og hannkjønn I huset, faktisk. Det kjempeflott. Det med husdyr var det flere som hadde lurt på I chatten nå, så da fikk vi svar på det. De bidrar sikkert til å gjøre innelufta litt mer lik utelufta. Jeg har selv hund, men vi har ikke sett spesifikt på effekt av det. Edvin, tror jeg har et spørsmål. Hva med slimsopp? Det har vi ikke sett på. Altså, vi har kun kjørt analyse på sopp I disse studiene her, men vi har jo alle disse prøvene, og vi har DNA-ekstraktene, så man kunne gått videre nå og sett på insekter, invertebrater, slimsopp, bakterier og så videre. Og det en del slimsopper som dukker opp I sånne baderom og dusjer og forskjellige vindueskarmer og alt, hvor det litt fukttilgang. Det Tiana Gajik I Trondheim som sier at de har et medlem som ser på sopp på pasienter på St. Olavs sykehus, eller på mennesker på St. Olavs. Og hun oppgir navnet og sier at hun gjerne må ta kontakt hvis du ønsker å komme I kontakt med Saide Salamati, heter hun som ser på dette. Ja, jeg tror I den studien jeg refererte til, så det noen fra St. Olavs hospital som med, så jeg vil tro at det de samme folka, kanskje. Og så det en som også lurer på om dette med gjærsopp I barnehager kan være en forklaring på øking av atopisk eksem I befolkningen. Det spennende teori, spennende hypotese, som man hadde vært veldig spennende å se nærmere på. Jeg kan ikke si noe om det, men veldig spennende idé. Og så lurer Margaret på om det finnes undersøkelser om soppbalansen I tarmen kan brukes til å kontrollere immunforsvaret når den går berserk som Crohns sykdom, for eksempel. Men det jo ikke akkurat det vi har sett på, dere har sett på, men kanskje du kan svare på det? Ja, det finnes jo veldig, veldig mange studier på bakteriesamfunn I tarmen, huden og så videre, som knyttet til folks helse, fedme og så videre. Det ikke gjort så mange studier på soppsamfunn enda, men noe det. Det noen som holder på hos oss og ser for eksempel på sopp. Og så skal se på soppsamfunn I barn, følge de helt fra de nyfødt til de blir eldre. Ved hjelp av analyse av bæsjeprøver.
der målet også å kanskje knytte det opp mot også barnets helse. Men i teorien så er det noe man kan gjøre. Ja, analysere hvilke sopp som forekommer i tarmen og knytte det til ulike helseaspekter. Mm. Spennende. Så dette går vel kanskje litt i kolbjørn, siden dere har sett på det, men katt, gir det noen andre sopp enn hund? Eller har du sett noe av det, Håvard? Vi har ikke sett spesifikt på det, nei. Det er gjort noen studier på det med mer tradisjonelle metoder, men ikke på katt, så vidt jeg kan huske. Det er sett på de som har, som sagt, kanin, og det er sett en god del på hund. Jeg har selv sjekket pelsen på katt og sammenlignet med kanin som vi hadde, og det var veldig store forskjeller, men noe systematisk har jeg ikke sett på kattestudier. Tror du, Håvard, at det er lettere å starte surdeig i barnehage enn her hjemme, hvis man har litt problemer med det? Det hadde vært veldig spennende å ha gjort en test der. Ja, da tror jeg du skal ta en liten tur innom den lokale barnehagen. Så ta en som, test. Ja, eller de som ønsker å lage veldig avansert øl med sånn open top chamber gjæring, så er det kanskje også en idé å starte opp prosessen i en barnehage. Mm. Ja, og så sier Reidun også, hun lurer på om hun kanskje ikke har spist nok rå deg da, siden hun er så lav. Ja, altså hvor mye som kan tilskrives til soppen og gjærsoppen i tarmen din, det husker jeg ikke i farta, men de fant faktisk en klar korrelasjon da, i dette studiet. Så det er en veldig spennende hypotese, men man må undersøke på en måte kausaliteten videre for å kunne si klart at det er noe i det. Absolutt. Men strålende foredrag. Tusen takk, Håvard. Takk.